Animasjonsfilm så må vi gjøre noen forberedelser i forkant. Her har jeg tatt fram noen av de tingene vi kommer til å trenge i dag. Vi trenger minimum ett stykk webkamera. Og så har jeg funnet fram en stykk kopieske. Er det noe vi har nok av på skolen, så er det kopiesker. Denne kopiesken kommer nå til å bli et enormt fint studio for meg, som jeg bruker som utgangspunkt. Dette blir scena. Jeg tar kopiesken, åpner den på denne måten her. Finner den på denne siden. På vips så har jeg et studiosett. Her er kulissene for filmen min. Det jeg skal gjøre nå, det som er veldig lurt, det er at dette studio, det bør i størst mulig grad settes fast, så ikke ungene kommer bort i det, mens de holder på å animere. Så det jeg gjør, helt til å begynne med, jeg tar og teiper fast studioet mitt, slik at det sitter fast, så man ikke har muligheter til å dytte borti underveis. Forberedelsen bør gjøres en del jobb i, slik at vi ikke kommer borti. Samme problemet har vi med webkamera. Webkamera settes foran scenen for å skal ta opp bildene, men ikke la ledningen ligge fritt foran mellom tastaturet og deg selv. Her er det viktig å prøve å gjemme ledningen så mye som mulig, så ikke ungene drar i ledningen og flytter webkamera. Så det er viktig. Prøv å gjøre forholdet så mye som mulig. Det går til rette. Jeg kobler til USB-webkameraen mitt. Så der. Så prøver jeg å flytte ledningen så langt vekk som overhovedet mulig. Gjerne bak skjermen hvis det er mulig. Så langt vekk som overhovedet mulig. Så kan det være lurt etter hvert å teipe fast webkamera. Det skal vi gjøre etter hvert. Når vi kommer til kulissene så har vi store muligheter med kulissene. Her er det egentlig bare fantasien som setter grenser. Her er det kunst og håndverk som bør være et tverrfaglig fag. Med IKT og animasjon. Her er det nemlig sånn at her kan man for eksempel tapetsere. Her kan man, hvis man har en saks, så kan man klippe ut dører og vinduer som forskjellige animasjonsfigurer går inn og ut av. Jeg har valgt å gjøre det litt på en litt enklere måte her hos meg i dag. Jeg har vært og tatt noen bilder selv. Bildet av en gressplen og bildet av Høgskolen i Østfold. Det jeg gjør nå, det tar jeg og setter opp Høgskolen i Østfold som kulisse i bakkant av produksjonen min, på denne måten. Og i forkant her så legger jeg da kunstgress, eller ekte gress, så jeg får en gressmatte som figurene skal bevege seg oppe på. Dette tar jeg selvfølgelig og teiper fast, på denne måten. Hvis jeg vil ha mer lys, så kan jeg slippe inn det. Det er også mulig å bruke toppesken på kopiesken. Det som er viktig da, hvis man bruker en toppeske som den eneste kulissen, det er at man tar av toppen på studioet vårt, slik at vi får taklyset ned. For der kommer vi til et annet aspekt. Når vi skal starte å lage animasjonsfilmen, så ser du at jeg har sollys i bakgrunnen her nå. Og det er ikke noe lurt. Så det vi skal gjøre nå, skal vi blende vekk sola. Selv om sola gir et veldig godt lys, så er det sånn at kommer en sky foran sola, så blir det et helt annet lys, og da blir det veldig forskjellig eksponering på de forskjellige bildene vi har. Så vi slår av utegardina vår. Sånn. Da har vi fått vekk hvertfall mye av det. Minst mulig utelys. Du ser oss på lampelys. Hadde jeg hatt en ideell situasjon her nå, så hadde jeg satt opp et par sånne kontorlamper som lyste 45 grader inn fra siden og lyste inn. Det har dessverre ikke jeg akkurat nå. Se forskjell her nede hvis det hadde vært en takover. Jeg får mer lys ned på animasjonsflata mi hvis jeg har lys fra taket. Har vi ekstra lys, så setter vi på det. Hvis ikke, så baserer vi oss på lampelys. Ok, da har jeg koblet til webkamera og gjør meg klar til å ta opp. Da er det animasjonsfigurene. Her har vi forskjellige løsninger. Jeg skal i dag bruke plastelina til å lage figurene mine på. Det er jo selvfølgelig kjempegøy, og vi kan lage figurene våre selv. Vi får mye kunst og håndverk. Men
Det kan være også at vi ikke alltid har tid til å lage våre egne figurer. Så da kan det rett og slett være at man tar Lego, Duplo-figurer, ikke Barbie-dukker. For det som er viktig, det er at figurene vi bruker er veldig stødige. Jo mindre barna er, jo mer stødige figurer vil vi ha. Her har jeg en kjempegod ting som det går an å animere med, en brusboks. Den er utrolig stødig. Når vi skal flytte på den, så er det veldig greit å flytte på den. Det er veldig liten sjanse at vi bare kommer borti og at han velver. Vi må bruke ganske mye jobb for å få ting til å velve. Jo mer spinkel den tingen vi skal animere med er, jo lettere er det for at vi faller, og det blir da vanskelig å finne tilbake til det samme sted som vi tok det forrige bildet. Så hvis du skal ha en enklere animasjonsøk, pass på å få noe som er stødig og godt før vi skal starte å animere. Håper det ga deg noen tips i forhold til hvordan vi skal gjøre klart et animasjonsstudio for å lage animasjonsfilm.